Se her, Balthazar. Her kan du se hvordan vi satt før englene kom. En helt vanlig høstkveld omkring løvehyttefesten. Ja, det stemmer det. Da var vi jo allerede godt på vei gjennom ørken med karavanen. Det var en kveld når stjernene lyste ekstra sterkt. Det må ha vært den samme kvelden. Se her på det neste bildet. Plutselig så sto det en engel foran oss. Og en engel er jo ikke så skremmende. Men det var noe mye mer enn en engel. Det var Herrens herlighet som lyste om oss. Og du vet jo hvordan Jesaja reagerte når han ble møtt med Herrens herlighet. Da sa han, jeg holder på å dø! Det som skremmer er vel egentlig ikke at Herrens herlighet er så truende i seg selv, men at han avslører synden vår. Ja, og så viser han oss at det som egentlig fortjener er å være adskilt fra Gud i all evighet. Se her, her skal du se det neste bildet. Faren og storbrødrene mine, se hvordan de reagerte. Jeg har aldri sett de så redde før. Se på øynene til faren min. Hvis profeten Jesaja følte at han hadde en urein munn i Herrens herlighet, hvordan tror du faren og brødrene mine opplevde det? Sauegjeterne er jo ikke akkurat kjent for sitt pene, borgerlige snakk. Men likevel sa engelen til deg at dere ikke skulle frykte. Ja, det var det som var så rart. Og så snakker engelen om en glede. Ikke glede på grunn av god mat, sånn som jeg ser at menneskebarn på jorden nå holder på. Og heller ikke glede på grunn av mange fancy gaver, og heller ikke glede på grunn av masse gode venner på fest. Og ikke engang familiehygge. Jeg ser mange mennesker som graver seg ned dypere og dypere i familiehygge. Altså, det var min replikk, tror jeg. Du snakker som en vismann. Men hva var det egentlig engelen sa videre til da? Jo, han sa, i dag er det født der en frelser, en redningsmann. Som er Messias, Herren, og han er født i Davids by. Jeg tror ikke jeg fikk rekkefølgen riktig det. Men det var noe sånn han sa. Vi må gå til neste bilde. Se. Du ser vi fortsatt var med litt skeptiske. Ja, men altså, hvis han aldri har vært omgitt av Herrens herlighet, så forstår han jo ikke hvor viktige de ordene er om en frelser og en redningsmann. Nei, det er sant. Det var egentlig først mange år senere, når jeg ble fylt med den hellige ånd, som voksen, at jeg begynte å forstå det. Her i himmelen så er vi omgitt av Herrens herlighet hele tiden. Vil du se det neste bildet? Ja. Og se der, ja. Den himmelske herskaren. Her må det ha vært kort lukketid på kamera. Ja. Og selv om det var kort lukketid, så ser det fortsatt litt utbrent ut. Utrolig lys var det, når hele herskaren var det. Det var synd at vi ikke har video av det. Du skulle hørt den lovsangen. Gud gleder seg over menneskene. All ære til Gud. Og Herren kom. Opprøret er i ferd med å bli slått tilbake. Nå blir det fred mellom himmelen og fred med jorden. Nei, det er jo Mikael. Hei, Mikael! Men si der hva du ser på et bilde jeg tror du er med på. Ja, det er jo meg. Ja, jeg er helt ute til venstre der. Foran meg står engelen Gabriel. Han hadde jo veldig travel på den tiden da. Ja. Hosea her, du var jo en av gjeterne på marken. Og Hosea sier at han og faren og brødrene ble veldig redde når dere kom. Hva tenkte du som engel? Jeg lengtet til å forstå betydningen av det som skjedde den natten. Den hellige ånd hadde sagt gjennom profetene at Messias først skulle lide, og så skulle det komme herlighet. Men var det ikke herlig å synge i englekoren? Det så nok ut som herligheten begynte den natten, men jeg visste allerede at Jesu fødsel på jorden var bare begynnelsen på lidelsen. Ja, Jesaja hadde jo profetert
diskutert 700 år tidligere hvordan freden mellom Gud og menneskene skulle komme. Men han ble såret for våre lovbrudd, sa han, knust for våre synder. Straffen lå på ham, sånn at vi skulle få fred, og ved hans sår kan vi bli helbredet. Else, jeg kom med endelig et bilde av meg. Så søt. Som dere vet, så skyndte vi av oss, men skyndte oss av gårde etter at Mikael og de andre englene hadde fortalt hva som, hvor vi skulle gå og hva vi skulle finne. Så kom vi der, og vi fant det akkurat sånn som de hadde sagt. Og faren min sto der og fortalte dette til Maria og Josef om det som hadde skjedd. Mens jeg sto bare der, så sto jeg og så på babyen i krybben. Men jeg synes ikke han var noe forskjellig fra det som jeg hadde sett lillebrødrene mine. Han var nemlig så rart, fordi han var et slekt. Liksom det var sånn. Men da kom jeg på at jeg også har et bilde. Her er det jo noen som ikke er av Davids kongeslekt. Ja, er det ikke kong Herodes? Jo. Og jeg husker det øyeblikket der, vet du. Så bøyde jeg meg foran den forferdelige tyrannen. Altså, jeg fatter det ikke. Ikke det stolteste øyeblikket mitt. Ikke vær lei deg. Gjort er gjort. Og så må du huske at det var jo et skritt for deg på veien til Jesus. Det var det. Hva med deg, Jose? Jeg har mistet mange familiemedlemmer i småbarn som sagt. Ja. Det gikk raskt fra herlighet til lidelse. Lillebroren min ble drept, og mange av nabobarna ble drept av Herodes. Og jeg husker fortsatt de intense skrikene fra moren min og de andre kvinnene i byen. I fortvilelse når soldatene tok babyene. Jeg hadde lyst til å hevne meg. Jeg bar på et intenst hat til Herodes-slekten og de drapsmennene som han hadde sendt med seg. Og egentlig så bar jeg på det hatet helt til jeg møtte Jesus mange år senere. Men hva var det Jesus sa som gjorde? Ja, det har jeg i den hele neste bildet har jeg bildet av Jesus. Her kan du se hvordan han samlet oss rundt seg. Og han, Jesus sa, han sa det flere ganger, spesielt en gang husker jeg han sa det veldig, vi var samlet på fjellet, og så sa han, for dersom dere tilgir menneskene de misgjerningene som de har gjort mot dere, så skal far i himmelen tilgi dere. Og så sa han, og det brant i hjertet mitt, han sa, hvis dere ikke tilgir menneskene, de andre menneskene, det onde som de har gjort mot dere, da skal ikke far tilgi dere. Så fra den stunden av, så bestemte jeg meg for at jeg vil tilgi. Men det var først 2 år senere, når jeg ble fulgt med den hellige ånd, at jeg virkelig, at hatet og hevnlysten ble drevet ut av hjertet mitt. Men du kommer igjen tilbake til det å bli fulgt med den hellige ånd. Kan du forklare til meg som ikke er et menneske hva det betyr? Ja, da må vi gå tilbake til det bildet som jeg hadde i sted. Ser du det? Og hvis noen spør meg, hva ville du valgt, Hosea? Ville du valgt å forstå og se på Jesus som baby, sånn som her på bildet? Eller å ha Jesus i hjertet, ha den hellige ånd i hjertet? Så ville jeg valgt det siste i 10 av 10 ganger. Det er mye bedre å ha Jesus i hjertet enn å stå og se på han i krybben. Ja, du, Hosea, du var jo et barn, og forstod nok ikke så mye av hva det betydde at barn i krybben var Messias. Men vi hadde jo ventet i årevis på han, og vi hadde reist langt for å se han. For oss var det en jublende glede å komme nær Jesus. Og her ser dere oss på bildet, når vi hadde kommet frem. Ja, det ser like glad ut som det var dere som var foreldre. Det føltes nesten sånn. Vi hyllet han og ønsket å gi han våre gaver og våre liv. Jesus gjorde en enorm forandring i livet vårt når han var på utsiden av oss. Prøv å forestille deg en forandring som han gjorde i oss på innsiden, og hva han kan gjøre for alle mennesker. Ja, nettopp. Det jeg prøver å si, med det at jeg vil heller ha Jesus i hjertet enn å stå og se på ham. Fordi, og det er jeg så sikker på, fordi etter at Jesus hadde blitt voksen, så hørte jeg at han sa, det er det beste for dere at jeg går bort. Det er best for dere at jeg ikke lenger er på jorden. For, her
dersom jeg ikke går bort, så kan jeg ikke sende dere talsmannen. Så den hellige ånd er mye bedre enn Jesus barnet i gruppen. Og den hellige ånd er bedre enn Jesus som metter 5000 mennesker eller som går på vannet. Hvordan kan det være mulig? Jeg kan bekrefte det når man teknologien virker her. Jeg kan bekrefte det at her oppefra så fikk jeg se det i barn og barnebarnet mine som fikk oppleve den hellige ånd. Og har senere sett det i millioner av mennesker. Og når menneskene omvender seg og åpner seg for den hellige ånd, så blir de vasket rene, gjort hellige, gjort rettferdige i Herren Jesu Kristi navn. Og på den måten får Guds ånd. Og jeg har faktisk et til bilde fra dette her. Det her, som dere ser, så gikk vi vismen jo mot den stjerne som brant på enorm avstand. Den hellige ånd, det er en ild som brenner veldig nær og tar opp alt det som ikke er fra Jesus. Så, ja, det er interessant det. Også når den hellige ånd kommer, så er det noe guddommelig som er født i menneskene. Så for meg var det sånn at når jeg ble fylt med den hellige ånd, da var det som far i himmelen sa, du er min sønn, jeg har født deg i dag. Det er det noe du sier til noen engel? Nei, det er nok ikke noe han har sagt til englene, og det er heller ikke alt han sier til oss mennesker. Men gjennom Jesus og Guds ord i Bibelen har han sagt alt det vi trenger. Tusen takk for at du viste oss de bildene. Og mine bilder også, hver gang jeg ser på det, så blir jeg minnet om alt det grusomme som skjedde etter at Jesus ble født. Men mest av alt så blir jeg minnet om hatet og ondskapen i mitt eget hjerte. Og derfor har jeg lagt inn i billedserien min alltid noen andre bilder som minner meg om det som skjedde om lag 33 jordår senere. Skal dere se? Se der, ja. Ja, uten korset så blir jo det som menneskene kaller jul ganske meningsløs. Og ofre betyr egentlig å bringe nær. Gud kom nær i Betlehem. På Golgata kom han så nær som det er mulig. Han forsonte menneskene med seg og gjorde dem til sønner og døtre. Og ikke bare det, men han vil gjøre oss hellige, uten feil og uangripelige. Og så vil han føre oss fram på seg. Hvis man er engel, så er det ikke sikkert man forstår det. Hvor stort det er for oss som er mennesker. Og så vil jeg vise dere et bilde til. Se her. Ja, det bildet må vi med, ja. Ved oppstandelsen fra de døde ble Jesus bekreftet som Guds mektige sønn. Så det... For oss mennesker, så det kan være at det er annerledes for dere som engler, men bare på grunn av Jesus er det at vi kan komme frem for Gud med frimodighet. Og nå er han som en pappa for oss. Han er pappa. Så dette er det lange svaret på det du spurte om den hellige ånd. Det er sånn den hellige ånd virker. Guds kjærlighet i våre hjerter. Men når du ser på menneskene som lever 2000 år senere, hva tenker du da? Noen av dem har også vært i Betlehem, men ingen av dem så Jesus på dem der. Men det gjør ikke noe. Vi skal ikke feste blikket på Jesus som ligger i krubben. Han er ikke lenger på korset heller. Vi kan se på ham som sitter ved høyre side av Guds trone. Når du spør, hva skal disse som, mennesker som lever i 2018 tenke? Til de som lever i 2018, enten de er 2,5 år, eller 50 år, eller 15 år, så vil jeg si det. Det viktige å huske er at Jesus har all makt i himmel og på jord. Det er ikke noen som kan stemme Jesus ut. Det er ikke noen som han nå er avhengig av, sånn som Josef og Maria. Til og med englene er han ikke avhengig av lenger. Det er ikke sånn at en engel må bli sendt for å advare noen mennesker for å hjelpe Jesus. I dag er Jesus en konge. Det er ingen konger på jorden som kan få Jesus til å flykte. Og best av alt, det er ingen 2018 mennesker som kan flykte fra Jesus. Den beste oppmuntringen jeg kan gi dem, det er å legge ut på en reise for å bli kjent med Jesus, for å gi ham alt. Og som Balsa sa, så venter vi også i spenning. Om ikke lenge så skal Jesus dra tilbake til jorden.
Og neste gang så er det ikke bare engler som får lov til å være med. Det blir garantert bedre enn sist gang. Og en ting jeg helt sikker på. Alt kommer til å gå som Jesus har sagt.